Kom igjen, nå i. Ikke. Odd Haugen. Han gammel. Han heter Odd, jo. Jeg var på Garden I dag. Hva skjedde? Nei, på jobb. 360 kilo. Prøvde. 330. Jeg klarte aldri mer. Hva med Arild Haugen har klart det? Torfoggen? Jeg vet ikke. Han er svær, ass! 6'5". Ja. Du har 200 meter nesten. Nei, 2 meter. Nesten. Ja. Stor, ass! 360 kilo, det mye. Men hvis det hadde vært vektløfting, det hadde ikke vært godkjent. Nå, jeg vet. For din var. Ja. Nei, men for markløftet, det ikke godkjent. Mm. Han er også høy, da, 6'3".